Nå skal jeg gjøre noe jeg ikke har gjort før. Det å starte flyfiske ganske tidlig. Så blir det nymfefiske i dag. Det ligger snø. Det ligger masse snø her. Er det bare fri? På is. Så det blir nymfefiske. Det blir en sånn en. Jeg har ikke anelse hva den heter, men jeg tror vi prøver på den. Den er litt usikker på enden på hodet på den. Så der, ja. Har vi hakkspett nå. Thank you.